Søndag klokka 12 det nesten 10 år på timen siden Karmøys nostalgiske forening ble stiftet. Da passer det godt å åpne Kopparvik museum I bygget Kopparvik sykehus lenge lå I. Her sitter det mye helse I veggene ennå. I Kopparvik så fikk de etablert sykehus I 1924. Det var da den lokale distriktslegen Christian Paus som gav et bygg til Sanitetsforeningen slik at de kunne starte med sykehusdrift. Da hadde de sengeplasser til 8, og det jo ikke mye etter dagens standard, men da på slutten av 20-tallet så, så de behov for utbedringer. Det var jo mye tuberkulose da, og det var jo det dette sykehuset spesialiserte seg på. Så I 29 da bygde de ut, og da fikk de, hva var det vi kom frem til det stod? Åh, det 18, nei, jo, 18 senger og 8 varme værelser. Det var det stort, og det var de stolte over. Og det morsomme jo at I museumsarkivet så har vi en del korrespondanse mellom distriktslegen, sanitetsforeningen og kommunen. For de mente jo alle instansene her da, av private aktører mente jo at en måtte få et sykehus på Karmøy. Og når en da leser papirene fra kommunen der det blankt avslag, det ikke aktuelt, det ikke behov for noe sykehus her, bare tull. Så måtte de jo da ta saken I egne hender, og det vi jo voldsomt glad for at de gjorde. Den BH-komfyren, den funker ennå? Ja, den var I bruk helt frem til han ble hentet ut av sin lokasjon av museet. Så det kvalitet, så det jo evighetsmaskiner. De går og de går. Og jeg hadde jo en like komfyr når jeg bodde på Breidablikk I Stavanger et år. Og det var en veldig god komfyr. Det eneste gangen jeg har opplevd når du lager svinasteik, at du får svor på både oppsiden og undersiden. Men med 2000 watts elementer både opp og ned og I sidene, så sier det seg jo selv at det blir godt og varmt inni der. Ja, på søndag då åpner vi museet, og då håper vi at alle som har lyst kommer og tar turen. Då blir det en koselig, liten, høytidlig åpning med snorklipping, og etter det så det då fri entré med utdeling av marsipankaker og kaffe I kaféen, så vi håper så mange som vil ta turen og komme og se.